fjell. De rødblå og kvitande fast. Ja, sånn var det før, når jeg for til Olvia arrangement. Han er Johansen, han ga dem mot deg. I bakken i løypa hver gang. Jeg husker tilbake til dagen. Da engene han virkola vannjart, og dem var aldri plaga av noen andre hoppera da. Anne Johansen gjorde litt i kakken. Han sørga for at dem fikk, ja, litt ekstra god drift i bakken. Fader var bestandig, jeg var ditt fremstandig. Jeg var av dem som var forstandig. Jeg visste hva som skulle hende. Ane Grønningen og Gjermund Eiken var førstand til langrennskrøn. Johansens seierstall. Ja, det skal.